morgen. Dere ser meg nesten ikke. Men det er bloggmes dag 5. Jo, dag 5. Det er 5. desember. Jeg skal jobbe litt. Det er ganske tidlig. Jeg har spist en lussekatt til frokost i dag. Og jeg innser at det er jo ikke den sunneste frokosten ever. Men vi bakte det i går, og de så så gode ut der de lå på benken, at jeg klarte ikke å la være. Vi er klare for kalenderet. Gleder meg, gleder meg, gleder meg. Au! Jeg stakk en i øyet da, eller? Sjokoladekalender først. Er det 5 i dag, ja? Det står sånne bokstaver, jeg vet ikke om dere ser det. Jeg skal snu kameraet, ja. Det her var jo bare dumt. Bokstaver der, og jeg vet ikke hva det betyr, om det skal bli et ord eller setning eller noe sånt når vi er ferdig, men... Exciting! Sjokolæring! Ding! En støvel! Og så den som skal komme rundt. Ikke noen gevinst, men vi fikk en sånn, sånn candy cane, og hvis vi får 3 av dem, så vinner vi 50 kroner. Da kommer vi helt sikkert til å få 3 av dem. Ok. Så skal vi åpne kiksen. Femmeren er her. What is? Au! Au! Det er ikke så veldig lett å få ut det her, eller? Trim cuticle balsam. Fancy. Det trenger vi faktisk. Det liker vi. Da blir vi med Pia. Oh, en sånn stor en. Hva står det? Soft, supple, smooth skin. Er det sikkert en krem? Tror du ikke den? Nei. Det er sånn svamp. Soft facial cleansing sponge. Er det sånn bare du skal våte og så bruke på ansiktet? Ja, jeg tror det. Kult! Det må vi lese om. Like it! Vi får en hel haug med masse ting som vi kommer til å kunne prøve. Den var skikkelig mye på. Fancy. Hvordan svarte er det mulig? Jeg vet ikke. Jeg liker ikke å tenke på det. En ting kan printe det der, og så kan vi bare ta ut det. Ja, men, liksom. Altså, han lager det jo. Ja. Du kan ikke se at han går fra tut til tut, og så legger han lag på lag på lag. Jeg sitter nå på gulvet, fordi nå skal julegaver pakkes inn. Som dere ser, så er det ganske mye her. Jeg har funnet fram, hva heter det, penn, til og fra lapper, teip. Jeg har veldig mye teip. Jeg vet ikke hvorfor jeg trenger så mye teip. Jeg trenger også saks. Det er litt vesentlig. Så jeg må hente det. Noen av julegavene er i sånne esker, fordi det bestilte vi på nettet. Vi handlet en del på nettet på Cyber Monday. Så kjøpte vi en del julegaver. Som strengt tatt er lurt. Som julepapir så har vi det veldig fine grønne her med hus på. Så kjøpte jeg også 2 nye på TGR i stad. Eller Flying Tiger, tror jeg det heter nå faktisk. Jeg har ikke helt skjønt det. Men jeg fikk en sånn genial pose. Dette var mye vanskelig. Men i hvert fall, det var 2 mer litt sånn... Litt mer sånn tradisjonelle julepapir. Som også er opp ned, men det tåler dere. Så nå skal jeg ta for meg den haven her, svurs, for ikke vise noen, altså uansett om noen hadde sett noe, så vet de jo ikke hvem det er til. Men inn skal det pakkes, så vi får se. Dette synes jeg bare er gøy, så woohoo! Ja, jeg har ikke pakket inn litt av presangen engang, og rumpa mi
Jeg er helt død etter å sitte på gulvet. Jeg tror jeg må hente meg en pute snart. Men, ja, ja. Det er moro da, i hvert fall. Jeg pakker og pakker. Pakker, pakker. Så nå holder jeg på å pakke inn en gave til kjæresten. Jeg har også pakket inn litt strømpegaver til kjæresten. Så tjo. Jeg skal nå skålde mandler, for i morgen så skal vi til en venninne. Det er en venninne av mamma, men det er også en mor til en venninne av oss. Skjønner den som vil. Men hun skal lære oss å bake kranskake, fordi forrige gang når vi prøvde så gikk det ikke så bra. Men hun her er tydeligvis en konge på å bake kranskake. Men jeg skal derfor skålde 250 gram med mandler. Så da tar man en kjele med vann, og så når det fosskoker, putter man opp i mandlene. Og så lar man det ligge der i 10-15 minutter til man ser at skallet begynner å løsne. Da er det vist klart. Så da får vi gjøre det da. Nå som vannet fosskoker, så drar vi den av plata. Så slår vi av plata. Det går ikke nødvendig med grytevått. Sånn. Og så tar vi bare mandlene, som står her sammen med ketchup og sesamkaker. Det ser ut som en veldig rar blanding. Putter dem oppi der. Og så setter jeg på klokka sånn at de får ligge 10-15 minutter. Og så skal vi skrelle dem. 3 timer tok det meg å pakke inn de gavene her. Oppi der ligger gavene til ungene i vennegjengen. Oppi der ligger gavene til Petter. Oppi der ligger gavene til Pia. Oppi der ligger gavene som skal med pappa og farmor. Oppi der tror jeg gavene til mamma ligger. Oppi der ligger gavene til venner. Så joho! Spesielt glemt mandlene, så nå må jeg passe på, eller nå må jeg ta dem sånn at vi får tatt av skallet. Da har jeg tatt oppvaska. Joho! Vant. Jo, jeg skulle jo ha filmet en video mens Pia var på jobb i dag. Det har jeg ikke rekt på grunn av det med pakkinga. Altså det med å pakke inn gavene tok så lang tid. Men vi får gjøre noe når Pia kommer hjem. Da skal vi sikkert bare ordne oss en kjapp middag, og så skal vi ta oss og ordne litt her. Jeg har også veldig lyst til å dra en tur på fyllinga i morgen mens Pia er hos psykologen på sykehuset. Fordi da blir vi liksom kvitt noe av det søpplet som ikke vi... Soppla. Som vi får tatt ut her hjemme. Så vi får se hva jeg gjør. Jeg tror jeg skal prøve å få til det. Så da... Oi! Snubler i teppet! Men nå er klokka blitt 7:45 faktisk, så nå må jeg dra og hente Pia. Hvor har tiden blitt av, folkens? I morgen kveld kommer kjæresten min hjem. Yay! Han har bare vært bort siden i går, men allikevel synes det er lenge. Ja, la oss dra og hente Pia. Jeg har kjøpt meg en ny kjole i dag, eller kjolegenser-type ting. Men jeg har kjøpt den på Vicky West, heter butikken. Det er en butikk som ligger på Mossporten, og jeg kan helt ærlig si at jeg aldri har vært inne i den butikken før. For jeg har bare trodd det at der har de ikke størrelsen min. Pluss at det er en sånn butikk som er veldig dyr. Det er også en av grunnen til at jeg ikke har vært der inne. Men så jeg at de hadde sånn tilbudsstativ, for jeg stod og ventet på Guro. Og så fant jeg den her, og det var sånn one size, så jeg var sånn, passer den da? Og den koster egentlig 8,99, og så var den satt ned til 2,99. Så Gud bare sånn, ja, men ta med da, for hvis den ikke passer nå, så passer den jo snart. Men han passer! Og den er så utrolig fin, jeg digget liksom brunfargen, ja da. Det likte jeg. Muppets, og da er det jo Bill Murray som er Scrooge. Altså, mulighetene er mange. Og jeg synes vel egentlig at alle versjonene er like fine, men jeg har en liten forkjærlighet for den med Michael Caine. Videoen til i morgen driver nå og lagrer. Jeg husker på å legge en intro nå. Det glemte jeg forrige gang, så måtte Pia legge inn for meg. Jeg spacer litt på den. Pia holder opp. Pia sitter og tar på seg neglelakk. Akkurat nå så tar hun på seg basecoat, men hun skal ta på seg den neglelakken som vi fikk i Kix-kalenderen. Som er en utrolig fin farge. Pynt meg til jeg skal til... Det var, vi fikk spørsmål om hvilken neglelakk jeg har tatt med. Det er den her. Jeg vet ikke hva den type neglelakk heter. Den har et fransk navn, tror jeg. Jeg hadde aldri klart å si det uansett. Ja, det er L'Oréal Paris i hvert fall. Og det er fargen 664.
Jeg tror de neglelakkene har noe skikkelig rart, langt fransk navn. Ja. Jeg har endelig klart å filme videoen som vi skulle ha ut i morgen, som jeg egentlig skulle gjort mens Pia var på jobb. I morgen så skal vi ha filmedag, og da skal vi filme masse videoer som jeg forhåpentligvis får Jeg trenger ikke å filme den en gang til. Jeg skal redigere dem mens Pia på dagen på onsdag, fordi på onsdag så skal vi jo spise middag sammen med mamma hos kjæresten. Fleskotuppa! Pia har vært, jeg har vært sammen med Petter og spist flesk og duppe et par ganger hos foreldrene hans, og da har Pia irritert seg like mye hver gang. Jeg har ikke blitt invitert en eneste gang! Merkelig det, Pia, at søstra mi ikke blir bedt med til de fremtidige svigerforeldrene mine, liksom. Svigerforeldre, jeg vet ikke. Men i hvert fall, så på onsdag så skal Petter lage det til Pia. For nå, Petter Pia, jamen blir! Det er for mye P. Pia får endelig vilja si, som man sier, eller endelig, det er ikke akkurat som om mast. Men ja, anyway. Very lucky, ja. Dude. Så nå skal jeg bare lagre den her. Du må fortelle om Q&A-en, så kanskje de har noen spørsmål. Yes, vi, til helgen så skal jeg og Pia filme en jule-Q&A som kommer i Vlogmas. Så hvis dere har noen spørsmål relatert til jul, legg dem igjen under her, så skal vi svare på dem i Q&A-en. Vi svarer bare på spørsmål angående jul nå i første omgang, men vi lover at i 1. januar så skal vi ta en Q&A med andre ting. Fordi jeg tror vi har en til gode, for å si det sånn. Så ja, har dere noen julespørsmål, legg dem igjen i kommentar under. Her ser dere fargen som jeg tar på meg. Det er en veldig sånn uvant farge for meg, og det her er tre lag med neglelakk pluss en topcoat. Og jeg tror det at han tørker matt hvis ikke man har topcoat på, for det så det veldig ut som etter at jeg tok på første coaten, men jeg tok tre bare for at jeg ville passe på at han på en måte blir hel farge. Det er en veldig uvant farge for meg, men samtidig så likte jeg den. Det er bare at jeg synes det er veldig rart å ha så lys neglelakk på. Så det er vel bare det at jeg må vende meg til å se en sånn farge, men jeg synes han var veldig fin faktisk. I like it. It's not focused. Da sier vi natta, folkens. Natta, folkens. Pia skal redigere vloggen. Jeg skal gå og legge meg. Jeg er skikkelig trøtt. Jeg har vært oppe siden 5:45 i dag. Så da er man trøtt. Og så må vi ha en god nattsøvn. Så må vi få en god nattsøvn. Så vi er opplagt til filmedag i morgen. Yes. Og så skal jeg til psykologen først. Ja, Pia skal til psykologen først. Yes. Så vi sier natta. Tusen takk for at dere så på. Håper dere har hatt en kjempefin dag. Og så snakkes vi i morgen. Natta.